Den deriverte av eksponensialfunksjonen e i xt. Definisjonen av eksponensialfunksjonen, det vil si f av x lik e i xt, er motivert ut fra at faktoren foran eksponensialfunksjonen til den deriverte er lik 1. La oss se nærmere på det. Vi bare oppgir her at da vi kan bruke definisjonen av den deriverte som vi har lært om i kapittel 4, så hvis vi da bruker f av x lik 2 i xt, la oss se på det først med grunntall 2, så impliserer det at den deriverte av den er også lik 2 i xt, men med en prefaktor som er 0,6931. La oss nå prøve med g av x lik 2,5, altså et litt større grunntall. Så regner vi ut den deriverte av g av x. Det er også 2,5, altså grunntallet opphøyd i xt, men med 0,9163 som prefaktor foran. Så tar vi h av x lik 2,7 opphøyd i xt. Og så regner vi ut dens deriverte av h av x. Det er 0,9933, 2,7 opphøyd i xt. Så tar vi i av x lik 2,7, 1828 osv. opphøyd i xt. Og regner ut den deriverte og får 1,0 ganger 2,7, 1828 osv. opphøyd i xt. Altså, disse to her er like. Funksjonen selv og dens deriverte er den samme, fordi at prefaktoren foran er 1. La oss så prøve til slutt med j av x lik 3 i xt. Så regner vi ut dens deriverte, som er 1,0986 3 i xt, altså litt over 1. Med andre ord, det er tydeligvis at det tallet her, 2,7, det har den spesielle egenskapen at prefaktoren foran den deriverte er lik 1, som betyr at denne funksjonen e i xt er lik sin egen deriverte. Det vi her har gjort er å ta utgangspunkt i definisjonen av den deriverte. Så starter vi med grunntall 2, 2,5, 7, 2,7, 1828 osv. og 3. Og da ser vi utifra prefaktorene her nå at prefaktoren går fra 0,69, 0,91, 0,99, 1 blank og 1,09 og så videre. Så det er tydeligvis at det tallet der, 2,7, 1828 og så videre, er et helt spesielt tall. Altså, som vi sier her, det er motivert utifra faktoren foran eksponensialfunksjonen til den deriverte er lik 1. Altså at den er lik 1. Setning. Eksponensialfunksjon med grunntall e Eulers-tall 2,7. Eksponensialfunksjonen f av x lik e i xt er lik sin egen deriverte, altså den deriverte også lik f av e i xt. Hvor x er eksponenten, som er et reelt tall, og grunntallet er e 2,7, 1828, osv. Eksempel. Gitt funksjonen f av x lik e opphøyd i 3x minus 2. Finn den deriverte til f av x. Løsning. Vi skal nå derivere denne funksjonen, og her innser vi at vi må bruke kjerneregelen fordi at dette her er en sammensatt funksjon. La oss se nærmere på det. Vi skal nå derivere f av x. Vi skal altså derivere den der. Derivert med hensyn på x. Da skriver vi opp derivert av denne inn her, derivert med hensyn på x. Nå ser vi at dette her er en sammensatt funksjon, som består av en kjerne, som er lik u i 3x minus 2. Så det betyr at vi kan skrive den sammensatte funksjonen, som vi ser her, g-en, som er g av u, er lik e opphøyd i ut, og vår u da, av x er da lik 3x minus 2. Da ser vi at vår funksjon er sammensatt av en ytre funksjon og en indre funksjon. Så da kaller vi den der ofte den ytre,
og U-en kaller vi ofte da den indre. Så det kjerneregelen da sier er da at vi skal da ta en ytre funksjon derivert, som er altså lik G derivert av U, og så skal vi ta den indre funksjonen derivert, som er altså U derivert. Da setter vi det inn og får, vi skal derivere, derivert med hensyn på U av E i ute, for det var jo den ytre funksjonen vi har, gange deriverte av den indre funksjonen derivert med hensyn på X. Da ser vi det at den der er bare E i ute, fordi at den deriverte av E i ute er E i ute, når vi skal derivere med hensyn på U. Og så setter vi inn her for U, inn her nå. Men vår U var jo 3x minus 2. Så skal vi x-derivere den her, og den er jo bare 3. Dermed så får vi da E i ute ganger 3. Og så til slutt da, setter vi bare inn for U, og får da, kan sette 3-en foran, er oppe i de 3x minus 2. Da har vi brukt altså kjerneregelen til å derivere denne funksjonen, som er en sammensatt funksjon, og da må vi huske på det at vi må bruke kjerneregelen, for det dreier seg om derivasjon av sammensatte funksjoner. Og da ser vi at siden det ikke står en ren x oppi her, men det er sammensatt funksjon, da ser vi at vi får en ekstra treerfaktor her, som stammer altså fra den treerfaktoren her nå, når vi har derivert den indre funksjonen, sånn som dette. Nytt eksempel. La P være prisen på en halv liter ananasbrus. La oss se på en avgrenset tidsperiode, for eksempel en dag. Anta at sammenhengen mellom etterspørselen X av brus og prisen P for en gitt dag er X som funksjon av prisen er X0 ganger E opp i minus A ganger P. Hvor A er en konstant som er lik 0,08 1 over kroner, og X0 er 10.000 halvliter ananasbrus. Denne funksjonen her skal vi bare ta for gitt. Det betyr vi skal ikke stille spørsmål om hvordan vi har matematisk modellert den økonomiske situasjonen via eksponensialfunksjoner. Vi skal bare ta det for gitt og regne på konsekvensene av dette her nå. Vi vil også kommentere at enheten her må være 1 over kroner for at eksponensialen totalt sett skal være såkalt dimensjonsløs. Det skal vi ikke gjøre et stort nummer ut av her, men la oss bare gå videre og regne på dette her nå. Anta videre for en gitt dag at sammenhengen mellom total kostnad TK som funksjon av prisen P er total kostnad er lik C gange, blir det her, X av P. Hvor C lik 2 kroner er gjennomsnittskostnaden per produsert brus for Oscar-sylte. Husk at dette var oppgitt tidligere i oppgaven, nemlig at X av P er altså denne eksponensialfunksjonen der nå. Oppgave A. Finn et uttrykk for totalresultatet, totalinntekten og totalkostnaden som funksjon av prisen P på en halv liter ananasbrus. Grunnen til at vi skal gjøre disse oppgavene her er at vi i neste oppgave, oppgave B, skal plotte, altså tegne disse funksjonene, resultatet, inntekt og kostnad som funksjon av prisen P i intervallet mellom 0 kroner og 30 kroner for halv liter i en og samme figur. Oppgave C. Hvilken pris bør settes på brusen for å maksimere total inntekt? Hva er den totale inntekten da? Oppgave David. Hvilken pris bør settes på brusen for å maksimere det totale resultatet? Hva er resultatet da? Legg merke til at oppgave C og D er ganske lik. De spør om samme spørsmålet, bortsett fra at her skal inntekten maksimeres. Og her skal resultatet maksimeres. Og derfor så brygger vi opp til oppgave Edvard, som er kommenterer resultatet fra to foregående oppgaver, altså oppgave C og D.
for å se om disse her er like. Løsning. Oppgave A. Totalt resultat, så funksjonen av prisen er totalt resultat er total inntekt minus total kostnad. Men total inntekt er jo pris gange etterspørsel, og total kostnad var oppgir som en kostnad gange etterspørsel. Og da ser vi at vi har x av p her, og vi har x av p her, som er altså en felles faktor, og den setter vi utenfor, og det som da gjenstår er en p og en c, og det er den vi har her. Med andre ord, nå kan vi da sette inn au, da har vi gjort en satt ut den felles faktoren, så kan vi sette inn for x av p, og x av p var jo oppgitt i oppgaven til å være dette, så setter vi bare den inn her, og da får vi at x0 er opphøyd i minus ap ganger p minus c. Altså, dette her er det analytiske uttrykket for det totale resultatet som funksjon av argumentet p, der p er altså prisen. Så prisen inngår her, og prisen inngår her, og de øvrige størrelsene, som er c, a og x0, er bare parametre og konstanter i vårt tilfelle. Så total inntekt som funksjon av p, det er total inntekt er lik, det er altså pris gange etterspørsel, sånn som vi så også på forrige slide. Og da bare setter vi inn for x av p, som var denne, og da får vi dette uttrykket. Grunnen til at vi gjør den lille øvelsen her, er at vi i neste oppgave skal gjøre et plott av p av i som funksjon av argumentet p, både for resultat, inntekt og kostnad. Det er grunnen til at vi gjør den lille øvelsen her, så vi får et eksplisitt uttrykk for det vi skal plotte. Her er altså x av p etterspørselen. Og x av p etterspørselen var altså oppgitt i oppgaven her, og det var det vi bruker ved å sette inn her, som sagt. Til slutt, i oppgave A, total kostnad skal det være. Total kostnad t av k som funksjon av p. Det er total kostnad, det er lik c kostnad, altså konstanten c, gange etterspørselen x av p. Og da setter vi da inn for x av p, inn der nå, og vi har to strek under svaret. Her er igjen x av p etterspørselen, og x av p er oppgitt i oppgaven tidligere, og det var den vi bruker her nå. Igjen, legg merke til at t av k er en funksjon av variabelen p, så p er en variabel, det er den vi skal plotte i neste omgang, mens c, x0 og a bare er parametre, og det er konstanter her nå som vi har tall for som er oppgitt i oppgaven. Da i oppgave B kan vi plotte de tre funksjonene totalt resultat, total inntekt og total kostnad i intervallet da prisen på en halv liter ananasbrus ligger mellom 0 og 30 kroner. Legg merke til at vi plotter det som funksjon av variabelen p. Da får vi dette resultatet. Da har vi totalt resultat, som var dette uttrykket, er altså den røde. Total inntekt, som er altså dette uttrykket, som er altså den blå. Og vi har totalt kostnad, som er den grønne. La oss bare se litt før vi går videre, at det som gjør at når resultatet total inntekt her er maksimalt, det inntreffer her, som vi senere skal vise her er 12,50 kroner literen, at vi får maksimal inntekt dersom vi priser brusen vår til 12,50. Hvis vi derimot ønsker å maksimere resultatet, da må vi prise brusen annerledes, nemlig 14,50. For å få oppnå maksimalt resultat. Dette her er noe vi bare observerer nå og kommenterer. Det var ikke en del av oppgave B, men vi kommenterer det likevel nå, for det at vi skal nå regne på dette her nå, i de påfølgende oppgavene, og da har vi litt mer feeling med hva vi skal regne på.
Oppgave C. Inntekten blir maksimal er når stigningstallet er lik null. Her står det en liten fotnote. La oss se hva som står i fotnoten. For å vise at man har et maksimum, må man for eksempel gjennomføre andrederivasjonstesten. Vi hopper over andrederivasjonstesten her. Ut fra figuren fra forrige slide så ser vi at det dreier seg om et maksimum og ikke et minimum, og det er nok for oss her nå. Men det er viktig at vi da sjekker dette der, enten grafisk, sånn som vi nå argumenterer for, eller analytisk, da for eksempel ved hjelp av andrederivasjonstesten. Men vi skal ikke gjøre et nummer ut av det her, men nå vet vi at vi har sjekket det. Så, maksimum inntekt, total inntekt maks, det inntreffer når. Stigningstallet til den aktuelle funksjonen, altså total inntekt, er lik null. Med andre ord, når den deriverte av total inntekt med hensyn på pris, som er variabelen, er lik null. Da er det stigningen lik null, da er det flatt, da er vi på toppen. Da husker vi at da går figuren sånn, og der oppe er det flatt, og her er altså stigningen flat. Det er grunnen til at vi kan skrive dette her, nemlig at den deriverte er lik null akkurat på toppen. Altså den deriverte av total inntekt derivert med hensyn på P er lik null på toppen av grafen. Da setter vi inn for total inntekt inn her nå i innenfor parentesen til den deriverte. Så dette var en av grunnene til at vi tidligere i oppgave A, hadde et eksplisitt uttrykk for TI. Nå ser vi at vi kan, hvis vi deler på x0 der, og deler på x0 der, og det kan vi gjøre fordi at x0 er bare en konstant, det er ikke avhengig av variabelen T, og derfor kan vi sette den innenfor parentesen her, og bare dele på x0 der, og da ser vi at den strykes mot den, og altså 0 delt på x0 er fortsatt 0. Så ser vi også at vi har en p-avhengighet der, og så skal vi gange, og en p-avhengighet der er eksponensial. Med andre ord, vi har derivasjon av et produkt. Dette er setningen for derivasjon av et produkt, som vi har lært opp i kapittel 4. Altså, hvis vi har et produkt u ganger v, så er dette regelen. Og det er det vi har her nå, for vi har at vår p er lik u, og det der er lik v. Så vi har altså i vårt tilfelle u lik p, og vi har v lik e opphøyd minus a ganger p. Da må vi bruke den regelen der, og da har vi at i vårt tilfelle så er u derivert samme som p derivert, og en derivert av p er bare 1. Og så har vi v derivert, det er det samme som, satt inn for v, e opphøyd minus a ganger p. Og så setter vi inn den og bruker kjerneregelen. Jeg tar ikke detaljene her, men da ser vi at det blir minus a ganger e opphøyd minus a ganger p. Spør gjerne på diskusjonsfora i Canvas hvis du lurer på hvorfor det blir sånn som dette her, men la oss ta det bare for god fisk. Da ser vi at vi har u derivert som er 1, så setter vi den inn dit. Så har vi v derivert som er minus a ganger eksponensialfunksjon, så setter vi det inn her i v-derivert. Da får vi 1 gange eksponensialfunksjon pluss p gange eksponensialfunksjon gange minus a. Det er den minus a-en her nå. Igjen, spør i Canvas hvis dere er utsikre på dette her. Men nå bare går vi videre for å ikke drukne i for mange detaljer for å komme frem til svaret og få oversikten. Da legg merke til en ting. At her har vi en eksponensialfunksjon, og det har den samme eksponensialfunksjonen der. Det blir en felles faktor, og derfor så kan vi dele på den på begge sider. Så hvis vi gjør det, så tar vi og deler på e opphøyd minus a ganger p der, og deler på e opphøyd minus a ganger p der. Da ser vi at siden det er felles faktor der og der, og i begge ledder, så kan den strykes mot den, og 0 delt på et eller annet som ikke er 0, er fortsatt lik 0. Med andre ord, det eneste som overlever er den eneren der, og den p-en der, samt minus a. Så da får vi at vi får den eneren der, som er den, så har vi den p-en der, som er den,
og så har vi den annen der sammen med den. Dermed vi ønsker vi nå å finne prisen P. Ja, men da flytter vi bare den eneren på andre siden, og da får vi minus 1. Og så deler vi på minus A på begge sider, sånn som dette. Da kan vi stryke den mot den. Og vi står igjen med minus og minus, gir bare 1 over A. Med andre ord, vi får dette. Vi får at P er bare lik 1 over A. Så nå har vi et analytisk utdyr for prisen P, som gir maksimal inntekt. Og da ser vi at det er 1 over A, altså et bokstavuttrykk. Deretter kan vi sette inn tall. Da setter vi inn A som er 0,08 og får 12,50. Konklusjon. Inntekten blir størst dersom brusen prises til 12,50 kroner halvliteren. Da ser vi det ut ifra den blå kurva her nå, at inntekten er maksimalt, altså størst mulig. Det tilsvarer altså en pris på 12 kroner og 50 øre per halvliter. Neste spørsmål er, den totale inntekten TI per dag blir da? Altså nå vet vi at vi har at vi bør prise brusen til 12,50, som er tilsvaret dette. Hva er den tilhørende funksjonsverdien da? Så nå er det dette tallet vi spør etter. Da må vi bruke uttrykket for total inntekt som vi har funnet fra oppgave A. Og deretter så setter vi inn argumentet 12,5, for det er jo det vi fant her nå. Setter vi det inn her, og så regner vi ut tallet. Da får vi 12,5, for det var det som var prisen. X0 var 10 000 halvliter, og så var det A var 0,08, og prisen var 12,5. Sett inn i kalkulator og får 45 985 kroner. Med andre ord, dersom vi priser brusen til 12,50 kroner halvliteren, så tilsvarer det en maksimal inntekt på 45 985 kroner. Løsning D. Resultatet er maksimalt når stigningstallet er lik 0. Og igjen, la oss se på fotnote 5. For å vise at man har et maksimum, kan man for eksempel gjennomføre andrederivasjonstesten. Vi hopper over andrederivasjonstesten her. Ut fra figuren som vi har sett på tidligere, så vet vi at det dreier seg om et maksimum og ikke et minimum, og det er tilstrekkelig her nå. Man har det i bakhodet at du enten må vise det analytisk, for eksempel med andrederivasjonstesten, eller å plotte grafen og se at det er et maksimum. Men det har vi gjort her nå, og det er greit nok i dette tilfellet. Maksimum for det totale resultatet inntreffer når stigningstallet til den tilhørende funksjonen, altså totale resultatet, er lik 0. Med andre ord, den deriverte er jo lik stigningstallet, så om stigningstallet er lik 0, så er også den deriverte av den aktuelle funksjonen totale resultatet, derivert med hensyn på prisen, er lik 0. Altså, den deriverte av totalt resultat er lik 0. Og da setter vi inn for uttrykket vi har for totalt resultat som vi gjorde i oppgave A. Med andre ord, vi setter inn det uttrykket her inn hit nå i det blå uttrykket der nå, totalt resultat. Da får vi, at når vi setter den inn, at vi har totalt derivert med hensyn på P av det som står inne her. Men da ser vi at dette er et produkt, fordi at der har vi en funksjon som er avhengig av P, den der, gange noe som også er avhengig av P. Og da bruker vi igjen derivasjonen av et produkt, hvor U i vårt tilfelle er lik, vi kan bare stryke den X0-en her, og vi kan dele på X0 på venstre sida, og dele på X0 på høyre sida, da stryker vi den mot den, og 0 delt på X0 er fortsatt 0. Så den betyr ingenting i denne sammenhengen. Så, vår første U her nå da, det blir da E opphøyd i A ganger P. Og da blir denne her, det blir vår V, som er lik P minus E. Så bruker vi derivasjon av et produkt. Og da, når vi gjør det, bruker derivasjon av et produkt. Vi har da bare strøket X0 som sagt. Så får vi, og det her tar ikke detaljene, da får jeg bare igjen at vi deriverer denne, som er eksponensialfunksjonen gange minus a,
For da går den ned når vi bruker kjerneregelen. Jeg hopper over detaljene her, for vi skal komme frem til poenget og spør på canvas om dere er usikre. Gange den der v-en ikke derivert, pluss den der ikke derivert, og så skal den der deriveres, og den er bare 1. Fordi at v derivert er det samme som p minus c derivert, og det er bare 1. Når vi skal p derivere den, så blir det bare 1. Da ser vi også videre at vi har en eksponensialfunksjon her, og vi har en eksponensialfunksjon der. Det betyr at vi kan dele på hele den eksponensialfunksjonen i minus a ganger p på hele venstre og på hele høyre. Da ser vi at den og den er en felles faktor, derfor kan vi stryke den mot den. Som sagt, det er fordi at den er en felles faktor i begge ledder. Og 0 delt på e opphøyd i minus ap, det er fortsatt lik 0. Med andre ord, vi får. Da har vi dette uttrykket, og som sagt, da kan eksponensialfunksjonene strykes sånn som nevnt. Husk at det står en ener her nå da, slik at det som overlever da er minus a, p minus c og den eneren. Og så setter vi den eneren på andre siden, da får vi minus 1. Dermed så får vi minus a ganger p minus c minus 1. Nå skal vi løse p med hensyn på p alene. Det betyr vi prøver å få vekk alt mulig annet, og vi prøver da å få vekk minus a først, og vi får minus a på, dele på minus a på begge sider. Siden det står ganging her nå, så kan vi stryke den mot den, og vi ser at det som står her er minus 1 del på minus a, det er bare pluss 1 del på a. Og da står vi igjen med, når vi setter den c-en der over på andre siden, så blir det minus c til pluss c, og vi får dette uttrykket. Da ser vi at vi har funnet et analytisk uttrykk for prisen p, altså et bokstavuttrykk. Og det er 1 over a, som er den gamle prisen sånn som vi så på, men pluss en c. Legg merke til nå at vi har regnet med bokstaver så lenge som mulig. Og det er det jeg vil, ikke sette inn tall, vent med det, regn med bokstaver. Og helt til slutt så setter vi inn tall. For da vet vi at vår a er 0,08, det var oppgitt i oppgaven, og vår c var lik 2 kroner, det var også oppgitt i oppgaven, og da kan vi bruke kalkulator. Da finner vi 14,50. Altså, for å maksimere det totale resultatet, for det er det som er den røde, altså størst mulig resultat, da har vi nå regnet på at vi må prise brusen vår til 14,50 kroner halvliteren. Det totale resultatet per dag er da, altså vi har nå funnet P-en er 14,50, men vi skal finne hva er da resultatet, hvor mye penger tjener vi da? Altså vi skal finne denne verdien vi nå spør om, og det skal vi ikke løse grafisk, men vi skal løse det ved analytisk, det vil si ved regning. Da bruker vi det resultatet vi har for totalt resultat, som vi gjorde i oppgave A, det analytiske uttrykket, for å regne det ut. Og vi regner det ut for prisen 14,50, for det var tilhørende funksjonsargument, tilhørende 14,50 vi skal finne. Så da satt vi 14,50 inn hit. Så da ser dere at vi trenger det resultatet, 14,50, for å regne ut tilhørende argumentverdi, funksjonsverdi. Da setter vi først opp bokstavene, og så inntall, og da får vi. X0 var 10 000 halvliter, e opphøyd i minus 0,8, og prisen var 14,50. Og så er det 14,50 minus 2, sette inn i kalkulator, og får 39.186. Med andre ord, dersom Oskar Sylte priser brusen sin til 14,50, så gir det som er, da er resultatet maksimalt, og det resultatet de da får er 39.186 kroner per dag. Løsning Edvard. Resultatet fra oppgave C og D viser at, da ser vi det her, er figuren. Maksimum inntekt, som vi så her nå, for å maksimere inntekten,
Her nå, den blå, den maksimeres dersom vi priser brusen til 12,50. Er ikke sammenfallende med maksimalt resultat. For det å maksimere resultatet, da må vi prise brusen til 14,50. Så med andre ord, 14,50 og 12,50 er ikke sammenfallende. Det ene maksimumet er ikke sammenfallende med det andre. Det er en observasjon vi har her nå.